Hei, Bisset Oslo har invitert oss til julegateåpning. Ja, og før julegateåpningen så tenkte vi å få gjort unna litt julegaveshopping, så Shioma skal vise meg de hotte shoppingstedene. Det skal jeg! Vi har spist så god lunsj, og nå skal vi til Oslo City. Og Oslo City et senter som virkelig har noe for alle sammen. Det liksom, jeg vil nok si det kanskje det mest rimelige senteret. Eller det ikke sånn rimelig, men de har liksom all slags butikker, og all slags priser, all slags prisklasser, og bare... Men vent som er kullet til Anna Martini, det var fint, ass. Nå vi på Oslo City, og vi tenker å gå innom The Body Shop først. Ok, så her er det Og The Body Shop er en butikk vi liker veldig godt. Ja, en så bra gave det å gi sine søte, sånne søte... Dette liksom en shower gel, sånne søte små pop-produkter. Den her... H&M har så utrolig mye fine ting. Liksom en festkolleksjon til Cubus da. Og paljetter all around. This bag though! Jeg synes alltid det koselig å gi en person kanskje en god CD eller vinyl eller DVD. Så skal vi begynne en platekompanie. Og bare se om vi finner noen... Nå skal vi bare se om vi finner noen kule DVD-er. En film som aldri går ut av moten, og jeg føler du kan gi enhver til jul, er Løvenes konge. Det er virkelig en klassiker. Hvis du liker å lese og er glad i en god bok, kommer jeg på hva slags type bok, så hadde jeg definitivt bedre gå gjennom Tanum. Kanskje du har lyst på den nye boken til Sofie Elise? Det er jo bare verdens beste julegave. Til en god venninne. Jo, hvis du er på utsikt etter en god bok, hvis noen av dere så på The Hills og vet hvem Lauren Conrad er der, så er det en veldig kul sånn bokserie som en måte bøkene har skrevet selv. Nå er det snart meetup-tur. Jeg og Hanna sitter inne på Visit Oslo, og vi driver og venter. Og når vi gikk forbi, så vi allerede hadde kommet noen for å besøke Hanna. Det er
Så det er veldig kul, så jeg er veldig spennende på meetup denne, så jeg tror det kommer til å gå superbra! Nå er vi ferdig med denne lille førjulshopping-guiden. Vi håper det har hjulpet dere med å liksom få litt inspirasjon og litt steder å shoppe på. Og hvis dere er i Oslo, skal handle litt julegaver. Og tusen takk til Visit Oslo som sponset denne videoen. Hvis du likte denne videoen, gi meg gjerne en tommel opp. Subscribe. Og abonner. Yes, så ses vi snart. Ha det!